Hva synes du om at OPCW vant årets Nobels fredspris? Ja, det er jeg veldig fornøyd med. De har gjort et svært, svært viktig arbeid i 16 år, og nå er vi like før målet om å få fjernet alle kjemiske våpen. Tror du at Nobels fredspris vil påvirke det fremtidige arbeidet i Syria? Vi håper jo også det. Prisen får de primært for det lange arbeidet de har gjort, men det er klart den situasjonen man ser i Syria, det arbeidet de gjør der, og det at det er åpnet opp nå for en ny konferanse i januar, gjør jo at det er lov å håpe. Og jeg var selv og besøkte flyktningeleire i Jordan med bortimot 80 000 mennesker for 3 uker siden. Med den norske flyktninghjelpen. Det gjør et uhyre sterkt inntrykk, så jeg håper inderlig at prisen kan bidra. Hva synes du om at det er 6 land som ikke har blitt enige på å fjerne kjemiske våpen? Nei, Thorbjørn Jagland sa jo på vegne av hele komiteen i dag i rådhuset at nå bør dere skrive under. Nå bør dere bli fullverdige medlemmer, og det er jo også vårt håp at det blir såpass stigmatiserende å ikke avskaffe disse våpnene som på mange måter nå har blitt en tabu i det internasjonale samfunnet. Så det håper vi. For 20 år siden så vant Nelson Mandela fredsprisen. Hadde du noe spesielt godt forhold til han? Jeg har vært så heldig at jeg har møtt ham et par ganger i Stortinget. Jeg har arbeidet mye som aktiv i Unge Høyre mot apartheid-regimet. Besøkte Sør-Afrika, skrev om det, deltok i mange debatter. Og jeg hadde gleden av i utenrikskomiteen her inne i Stortinget at han, da han hilste på meg første gang, takket meg spesielt fordi jeg som konservativ hadde vært så aktiv i det arbeidet, og det var et stort øyeblikk. Han var en fantastisk mann.